Hei sann, da skal vi prøve oss på en flue som heter for Bag Limit Destroyer. Da det litt rande preparering, innertube I chartreus, limegrønn. Brenner en kant. Bruker den blå delen av flammen. Så må den herde. Det for at jeg vet den skal stivne. Sånn, der den stivnet. Tre den på tubenåla. Tre på en US-tube fra Futurefly I gold. Det da farven på proppen. Fester bindetråden foran tuben. Så skal jeg ha litt indre glød, som jeg så fint kaller det. Det en glitz-dubbing fra Mikrofredin, Alta Gold. Det binder egentlig bare som en vinge. Med 2-3 tørn, bretter under for å få litt liv helt inne I flua. Klipper til. Nå I den stilen her. Sånn. Første vinge, det en rev. Lime, chartreus rev. Den skal ikke være veldig lang. Noe sånt nå. Fin struktur I rev, fint å bygge opp flua med en litt stivere revvinge, med litt struktur som undervinge. Klipper den helt flat foran, og binder den reversert. Det vil si at jeg binder den forover, og så bretter jeg den tilbake. Sånn, pass ikke return. Sånn. Undervinge på plass. Så litt rande flash på den. Litt grønt og gull og litt UV, litt forskjellig. Skal ikke ha så mye, det bare litt rande, bare for å få litt rande liv. Fester den på min side, bretter den tilbake I en V. Sånn. Så klipper jeg den I litt forskjellige lengder. Sånn. Kanskje bra. Og så skal jeg ha første hackle. American Saddle fra Futurefly. Lime. Gul lime. Klipper til så jeg får en sånn liten trekant foran. Den lille trekanten fester jeg på min side. For å feste hackle veldig godt. Og ned på innertuben. Så skal jeg dublere, og da tar jeg litt spyt for å få liksom starta med at fibrene går bakover. Så det, tørna skal gå litt foran forrige tørn hele tiden. Så sklir jeg ned på innertuben der. Sånn, det ble bra. Fester jeg. Så, da jeg festet undervingen og første hackle, samler jeg det litt rann. Dette skal bli litt pent dette. Sånn. Andre vingen en tempelhund. Det litt sunburst yellow. Det var det jeg hadde igjen av den. Tar litt underhull. Klipper helt rett. Sånn. Binder reversert. Fester vingen godt. Bretter tilbake. Bruker tommelen for å få en bred profil. Sånn. Fester den. Bruker litt spyt for å få samlet det her. Så skal vi ha litt flash på den nå. Der ligger flashen mitt, og det den grønne. Bruker den en gang til. Binder den litt på siden. Sånn. Bretter den tilbake. Den blir fordelt ut I vingen.
klipper litt ujevne størrelser. Så den er litt pjuset. Sånn. Da er det tid for hackle nummer to. Og det er også American Saddle fra Futurefly. Sunburst. Nydelig farve. Utrolig fin farve, altså. Det må være favoritt-hacklet mitt. Farve. Veldig fishy. Lager en liten trekant. Fester på min side. Holder godt nå. Ups, der løsner han. Da må vi ta det på nytt da. Jeg har litt skjelvende hender, folkens. Det er den jeg er, dessverre. Så er jeg ikke nervøs. Jeg bare har skjelvende hender. Ned på innertuben. Dublerer. Turn. Ned på innertuben vi er nå. Vi dratt det hackle bakover sånn. Bra. Der ble den kjempefin. Ned på innertuben. Det helt greit. Dublerer. Fester. Sånn. Klipper. Da skal vi til med vinge nummer tre. Og den er faktisk oransje. Og da bruker jeg faktisk rev, for det er det jeg har for hånda akkurat nå. Det går fint å bruke tempelhund her, altså. Måler litt vann, fin. Fin lengde. Der har jeg vinner den reversert. Sånn. Beretter tilbake og får sånn fin varm glød med den oransje som kommer inn i den der litt grønne flua. Fester den. Bra. Det er litt lyd i butikken her. Vi er på jobben, som sagt. Og nå skal jeg ikke ha flash. Nå skal jeg faktisk binde inn en lime vinge til i tempelhund. Veldig tynn vinge. Og litt av trikset for å få flua pen nå, det er faktisk at det lille du har her, der skal den her bindes inn. Reversert. Vi får prøve. Skal vi se. Legger den der. Fikk jeg tak på den. Binder den fast. Der. Ja, vi klarte det. Brettes tilbake. Spres over. Den blir litt bred profil. Bra. Fester. Da demper den oransjefargen ganske mye. Så skal vi på med det siste hacklet. Det er et chartreuse hackle fra sadelhacket fra Futurefly. Lager en liten trekant. Klipper til. Fester på min side. Så. Ned på innertuben. Dette er litt tricky. Nå må du være litt nøye. Så veldig, veldig nøye på første turn at du kommer helt inntil. Så må du faktisk da delvis et eller annet tidspunkt her skli ned på innertuben og dekke litt over det du har gjort. Nå er jeg ned på innertuben. Alle fibra bakover. Sånn. Sånn, og feste. Hold den stram. Binde tight inntil. For å prøve å gjøre flua sterk og pen. Når jeg stopper her nå, så er det, jeg skal bare si en ting, og det er at i gamle dager, eller når jeg begynte å fiske, så jeg en flue i gaula som ble fisket senere sånn ut. Og den fisket jævlig bra når fisken kom i gaula. Men på Bag Limit Destroy så skal det være en liten overving også. Og det er da Fear Brown, XL tempelhund.
ta ut litt underhull, og så kom jeg plutselig på at jeg har glemt noe. For nå, vi må jo ha flash på den før vi går videre. Og da velger jeg det flashet her, og det altså et Hot Magma Yellow flash fra Fitz. Der det litt UV og litt forskjellig, så jeg vil ha med litt UV, litt gold, litt grønt, litt forskjellig. Binder den litt på siden, som jeg alltid gjør. Fester den godt. Bretter tilbake. Bretter tilbake. Sånn, den var jeg fornøyd med. Så klipper jeg litt forskjellige lengder. Sånn. Og så kommer den brune vingen som jeg klargjorde i stad. Klipper den helt rett. Binder den reversert. Sånn. Og da skal liksom magien skje her når du får den brune undervingen på dette her. Da blir det utrolig fint. Får fordelt det brune utover. Det blir jamt fordelt. Fester. Den er jo så fin, vet du. Og når du har kommet så langt nå, så begynner du å nærme deg slutten. Og nå har jeg hatt så mange forskjellige vinger at nå ønsker jeg ikke å lage noe mer front på denne her. Da det kongen av superlim. Ta bindetråden litt ned. Ta på litt superlim på tråden. Sånn. Så skal vi avslutte flua. Hold de materialene bakover. Surre på med litt superlim. Prøv å lage et litt fint hode. Hvis du må hjelpe deg litt med neglene, så gjør du det. Sånn. Sånn. Så tar jeg en halvstikk. Fester jeg for å sikre tråden. Klipper den bra, lar den henge rett ned. Så klipper jeg den ved en senere anledning, når limet har trekt litt inn. Trekker den ut av tuben. Klipper nesten ned til. Sånn. Gir en liten dutt med den blå flammen på lighteren. Sånn. Tar tak i tråden. Klipper den av. Sånn. Og da, folkens, da har du en Bag Limit Destroyer.